Hei alle sammen. I denne videoen viser vi hvordan du kan bytte luftfilter på Volkswagen Golf 3 på egen hånd. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Åpne panseret. Bruk en stjerneskrutrekker. Løsne og fjern luftfilterdekselet. Ta ut luftfilteret og erstatt med et nytt. Sett på luftfilterdekselet igjen. Fest det. Bruk en stjerneskrutrekker. Lukk panseret. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Ha en fin dag.